Josef Ratzinger, pave Benedikt, han etterlot seg en skriftlig arv som er helt kolossal. Hans samlede verker ville utgjøre hyllemeter på hyllemeter med teologisk, akademisk og også forkynnende litteratur. På norsk så er det selvsagt bare en brøkdel av dette som foreligger. Men på St. Olav forlag, altså kirkens eget forlag i Norge, så har vi noen store skatter. Vi har bøker fra Josef Ratzinger fra hans tid som professor i Tyskland. Vi har bøker fra hans tid som kardinal, som prefekt for troskongregasjonen og som pave. Den aller tidligste boken hans, det er Innføring i kristendommen, som jo allerede har rukket å bli en moderne klassiker. Dette er opprinnelig forelesninger, åpne forelesninger ved Universitetet i Tübingen, om rett og slett kristendommens vesen. Her gjennomgår han i særdeleshet den apostoliske trosbekjennelse, og han rett og slett underviser på en svært grundig måte hva kristendommen er. Denne anbefales som grunnlagslitteratur for enhver litt beleste, interesserte katolikk og kristne, og ellers akademisk interesserte. Boken kalt til fellesskap, den ble utgitt i 1991, da han var blitt kardinal. Og den handler om kirkens vesen. Hvordan skal vi forstå kirken i dag? Hva er kirken? Hva er kirkens opprinnelse? En svært interessant og viktig bok, der han ikke minst tar opp dette med kirkens fornyelse, som man i dag er opptatt av også med den synodale prosessen som kirken har satt i gang. For å snakke om fornyelse av kirken, sier Ratzinger her, så må vi kjenne kirkens vesen, dens utgangspunkt og dens grunnlag. En svært viktig tekst, ikke minst i den tiden vi i kirken står i dag. Da går vi videre til samtaleboken Jordens salt. Den ikke-troende kjente journalisten Peter Sevald, han har hatt en lang samtale med kardinal Ratzinger. Der Ratzinger forteller oss om alt fra sin oppvekst i Bayern til den sydtyske fromheten, til studietiden hans som var preget av brytningene med liberalteologien og frigjøringsteologien. Han snakker om prestekallet sitt. De tar opp sentrale temaer som abort, bioteknologi, og i det hele tatt så spør han, har kristendommen noen framtid i Europa? Har kirken noen rolle i dagens samfunn? Så denne boken oppleves av meg som mer relevant enn noen gang, og personlig så er dette en av mine absolutte favoritter. Mange andres favoritt, vet jeg, er liturgiens ånd. Skrevet i år 2000. Pave Benedikt, han var jo selv ingen liturgiker, men hans kunnskapsnivå om liturgien, liturgiens opprinnelse, utvikling, ulike former, var formidabel. Her setter han leseren rett og slett inn i liturgiens dypeste mening. Liturgien er jo kirkens aller fremste språk, formidlingsmåte, og er svært sentral for alle troende. Han våger også her å stille noen kritiske spørsmål til det han mener var en noe forflatning av liturgien etter det annet Vatikankonsil. Og også i dag så står det absolutt brytninger hva gjelder kirkens liturgi. Og svært relevant vil jeg si at denne boken er. Den er litt tung å lese, krever litt tålmodighet, men innholdsmessig så er den meget sentral for kirkens videre liturgiske arbeid. Filosofen Jürgen Habermas er en av vår tids fremste tenkere. Den tyske filosofen tilhørte den såkalte Frankfurt-skolen og var elev av Adorno og sto i tradisjonen etter sterke navn som Erik Fromm.
De var neomarxister og bygget også mye på Sigmund Freuds psykoanalytiske teori. I 2004, året før Ratzinger ble valgt til pave, så arrangerte det katolske akademiet i Bayern en samtale mellom de to store tenkerne, Jürgen Habermas og Josef Ratzinger. Undertittelen er om fornuft og religion, hovedtittel sekulariseringens dialektikk. Her diskuterer de to sterke tenkende store temaer i vår tid, om frihet, om fred, om sekularismen, om kristendommens framtid. Om forholdet mellom fornuft og religion. Kan religionen opplyse fornuften? Kan fornuften opplyse religionen? Det har også blitt en moderne klassiker, vil jeg si. En kort bok, men her skal du ha tunga rett i munnen. Men det er anbefalt lesning. Vi skal nå bevege oss til pave Benedikt. Ratzinger ble altså valgt til pave i år 2005. Og veldig tidlig så kom han med sin første encyklika. Gud er kjærlighet, Deus Caritas Est. Den består av to deler. Den første delen tar opp begrepet kjærlighet på en grundig måte. Den andre delen, som sies å være basert på bruddstykker av Johannes Pauls notater om det samme tema, tar opp temaet nestekjærlighet, særlig da i kirkelig kontekst. Pave Benedikt er kjent for å stadig å forkynne at Gud er kjærlighet. Og ved siden fornuften, som han jo er kjent for å løfte frem, så er kjærligheten det han vil bli husket for å ha fokusert på. En svært god tekst, og denne tror jeg vil stå seg veldig godt gjennom kirkehistorien. Han utga i sin tid tre encyklikaer. Den andre encyklikaen ble utgitt i 2007, Frelst i håpet. Spe salvi på latin, som da er altså begynnelsen på Romerne 8:14, Frelst i håpet. Den tredje encyklikaen, Caritas in veritate, altså kjærlighet i sannhet, det er Pave Benedikts sosiale encyklika, der han går på sin måte igjennom den katolske sosiallæren som bygger på kjærligheten, Caritas. Anbefalt lesning, og encyklikene til Pave Benedikt er absolutt noe man kan begynne å lese som nybegynnere. Mine personlige favoritter blant Benedikts tekster er ikke hans store teologiske utlegninger, men det er noen av hans onsdagsaudienser, som vi vet så holder pavene hver onsdag på Pettersplassen en liten katekese for alle de 1000 troende som er samlet der. Og i 2006 så begynte han en katekeserekke over kirkens vesen, og hvorpå han holder altså en katekese hver uke om de 12 apostlene og om kirkens første sentrale skikkelser. Her viser Pave Benedikt seg både som en stor teolog og som en stor forkynner og formidler. Dette er enkle, korte tekster der han gjennomgår altså en og en av apostlene og de første kristne. Dette er en serie vi fortsatte å utgi på St. Olav Forlag. Etter apostlene og de første kristne tok han for seg en og en av kirkefedrene. Fra Clemens av Roma til Augustin. Og er du blant de, sånn som jeg er, som ikke har lest kirkefedrene på originalspråket, og som ikke har lest tung litteratur om kirkefedrenes tenkning, så er dette enestående tekster. På noen ganske få sider setter Benedikt oss inn i de store kirkefedrenes tenkning, og viser hvilken relevans det har for kirken og for oss som troende i dag.
Det siste bindet vi utga i denne serien er bindet Fedre og lærere fra Leo den store til Peter Lombard. Dette er altså middelalderens store kristne skikkelser han tar for seg. Her legger han ut om Gregor den store, om Benedikt og om Bernard og andre kjente navn. Også svært anbefalt lesning. Og til glede for alle våre lesere, så skal vi faktisk i år, forhåpentligvis i mars, utgi enda et bind i denne serien, og det er Hellige kvinner. Disse tre bindene omhandler mannlige skikkelser i kirkens første tid. Det er enormt viktig at vi også retter fokus mot alle de kvinnelige, viktige skikkelsene. Og det gleder vi oss til å utgi, og kanskje klarer vi å få til en lansering på selve kvinnedagen i år. Jeg skal nå løfte frem to katekismer som ikke direkte er skrevet av Ratzinger slash Benedikt selv, men som bærer hans navn. Det ene er Den katolske kirkes katekisme sitt kompendium. Det var kardinal Josef Ratzinger som ledet kardinalgruppen som utviklet kompendiet. Og han har selv skrevet forordet til denne katekismen, altså forkortede katekismen, som personlig jeg mener er en skatt som altfor få mennesker har lest. Å sitte og lese katekismen fra A til Å kan være tungt. Dette er et svært godt alternativ, da det er en komprimert katekisme om den katolske kirkes tro. Plukk den opp i denne anledningen og les. Gjerne fra perm til perm. En annen katekisme som kom ut under pave Benedikt, det var jo den velkjente UCAT ungdomskatekismen. Det er ikke Vatikanet ved Benedikt selv som utga den, men Benedikt skrev et forord til verdens unge mennesker i denne UCAT-en. Og derfor vil jeg løfte den spesielt fram, for i denne boken så ber pave Benedikt alle verdens unge troende om å studere troen. Lær dere troen mye bedre enn deres foreldre gjorde, sier han. For dagens unge utsettes for et helt annet press enn det foreldregenerasjonen gjorde. Så derfor anbefaler han unge mennesker i dag om å lese og sette seg inn i UCAT. Fra ungdommer skal vi gå til de minste blant oss. Dette er heller ikke en bok som er utgitt av Vatikanet eller av Benedikt selv, men den er utgitt med velsignelse fra Vatikanet. Og det er rett og slett en barnebok som heter Max og Benedikt. Den er en internasjonal bestseller og omhandler altså en blåtrost ved navn Max, som forteller om pave Benedikt og hans hverdag i Vatikanet. For alle familier med barn så anbefales denne boken som høytlesning eller for de eldre barna til å lese selv. Det er selvsagt mange andre anbefalinger jeg kan komme med. Vi vet at teologen Josef Ratzinger var rådgiver ved det annet Vatikankonsil og hadde stor innvirkning på det sentrale dokumentet Dei Verbum om den kristne åpenbaring. Jeg anbefaler også interesserte å lese Dei Verbum igjen. Svært sentralt også i vår tid. Og det dokumentet finner du i boken Det annet Vatikankonsils dokumenter. En samling av konsilets dokumenter. Og så helt til slutt så må jeg få lov til å skryte av noen bøker som er utgitt på andre forlag enn St. Olav. Først og fremst de helt sentrale bøkene skrevet av Josef Ratzinger om Jesus. En trilogi om Jesu liv.
Disse bøkene er skrevet på tysk, er oversatt til norsk av søster Anne Bente Hadland, og ble utgitt på Avenir, en imprint av Luther Forlag, i svært flotte utgaver. Jeg vet at for veldig mange mennesker, både katolikker og andre kristne, trykker disse bøkene til sitt bryst, og vi får virkelig se og kjenne Josef Ratzinger / Pave Benedikt sin store kjærlighet til Jesus og en enorme kunnskap om Bibelen og kirkens historie. Store bøker som ikke primært er teologisk litteratur, men som også har et sterkt forkynnende preg. Helt til slutt, det lille Ephrem Forlag, som også utgir kvalitetslitteratur, utgav i sin tid en flott og spennende bok som heter Benedikt den 16., troens og tankens forsvarer. Den består av artikler fra norske og internasjonale teologer, og anbefales absolutt også på det varmeste.